Når bestefar min reiste fra Finnmark til møter i Oslo, så brukte han ei uke hver vei. Jeg var nettopp i New Zealand. Det tok et døgn. Oljen og gassen har gitt oss en frihet som vi bare kunne drømme om. Frihet til enkelt å reise fra sted til sted, fra land til land, med bil, med skip og med fly. Knapt noen kan tenke seg et liv uten denne friheten, som ble skapt av industrialiseringen, av tilgangen på energi, av tilgangen til nye og bedre materialer, som ikke hadde vært mulig uten olje og gass. Det er også nettopp derfor oljen er blitt så verdifull. Norge forandret seg etter at vi fant oljen. Fra å være et ganske alminnelig land i Europa, så ble vi et av verdens rikeste land. Vi har hatt frihet til å skape et samfunn med en fantastisk velutstyrt helsetjeneste, hvor alle kan gå i barnehage og på skole, og hvor vi kan støtte opp under et fantastisk kulturliv. Det var kloke politikere som gjorde Olje-Norge mulig. Men det hadde ikke vært mulig å bygge et samfunn på oljerikdommen uten at dyktige fagfolk hadde funnet løsninger. Løsninger som gjorde mulig det vi alle trodde var umulig. Rørledninger som krysset norske renner. Løsninger på hvordan man kunne sende olje og gass langt i samme rør. De som fant olje der ingen trodde at det kunne finnes olje. Det er jo nettopp menneskene, teamene, kunnskapen som gjør denne utviklingen og disse løsningene mulig. Men så vet vi at medaljen har en alvorlig bakside. Forskerne i FNs klimapanel har bred enighet om at brenningen av klimagassene skaper en drivhuseffekt som gjør at temperaturen på jorda stiger. Og det er ikke plass til særlig mer klimagasser uten at det gjør svært stor skade. Utslippene må reduseres. Vi som er i oljenæringen, vi må ta innover oss at bruken av kull, av olje og av gass er de viktigste årsakene til denne temperaturøkningen. Derfor må utslippene reduseres. Mesteparten av kullet, men også mye av den oljen og den gassen som vi vet finnes, må bli liggende igjen i bakken. Men samtidig så vet vi at verden trenger mer energi. Hvert eneste år så øker folketallet på jorda like mye som Tysklands befolkning. Og det er hundrevis av millioner mennesker som har rimelige forventninger om et bedre liv, mer likt det livet som vi lever, med tilgang på den samme energien som gir oss frihet. Like fullt, verden må forandres til et lavutslippssamfunn. Men samtidig så ser vi at verden er inne i et teknologisk skift. Det gir oss et moment som kan skape endring. Vi må utnytte dette momentet. Men et moment som skal skape endring gjør jo ikke at alt det gamle må bort. Fremtiden må i veldig stor grad bygges på skuldrene av fortiden. Men likevel, når vi om 20 år ser tilbake på den tiden som vi er i nå, så tror jeg at vi vil se at vi var i, ja vi er i, et tidsskille. Et tidsskille for samfunnet, for oljeindustrien, der det gradvis utvikles en annen industri, en industri med mye teknologi og ny teknologi
som vil skape en lavutslippsframtid, med ny teknologi som vil endre arbeidsoperasjonene. Hvor vi går fra manuelle til flere automatiserte operasjoner. Hvor vi brøkdelen av et sekund kan hente ut informasjon fra tusenvis av tidligere hendelser for å ha et bedre grunnlag for å treffe klokere beslutninger i dag. Det er en ny generasjon av industri som vokser fram. En industri som skal forme morgendagen, slik dagens og gårsdagens industri forma gårsdagen. Men endringene må gjøres nå, for framtiden skapes nå, og klarer vi ikke forandringene, så vil tida gå ifra oss. For verden forandres, og vi må forandre oss med den. Jeg tror det grunnleggende sett er tre utfordringer som må løses. Den første er at energiproduksjonen forandres. På samme måte som det var kloke mennesker som fant ut hvordan man kunne utnytte oljen og gassen, så er det kloke mennesker som har funnet ut hvordan vi kan hente mye mer energi fra sola og fra vinden. Det gjør at vi kan få langt mer energi uten skadelige utslipp. Men når mer av energien kommer fra energi uten utslipp, så vil det etterspørres mindre energi fra fossile kilder. Energimarkedene vil bli mer sammensatt. Men oljeselskapene og leverandørene har jo fantastisk kompetanse om energi og om teknologi. Det gjør også at de kan finne nye forretningsmuligheter i utvikling av fornybar energi. Og samtidig så kan de bidra til at utslippene i framtiden reduseres. Men igjen er det menneskene som må drive utviklingen framover. Beate Mykling leder Statoils havvindsoperasjoner. Hun forteller at Statoil vurderer om de kan levere energi til en plattform i Nordsjøen fra havbasert vindkraft. Det vil gi kraft, men det vil også redusere utslipp fra dagens gassturbiner. Det viser at momentet er nå. Det andre er at utslippsteknologien forandres. Jeg hører enkelte som vil stenge oljeproduksjonen. Men hva vil være konsekvensene i en verden med for lite energi? Vil det være et rettferdig samfunn? Vil det være et trygt samfunn? Vil det være et bærekraftig samfunn? Vi vet at verden trenger olje og gass, men vi vet også at verden ikke tåler utslippene fra olje og gass. Men da må vi spørre, er det kloke svaret å si at vi skal kutte produksjon av olje og gass? Eller er det kloke svaret at vi skal kutte utslippene fra olje og gass? Så blir selvfølgelig spørsmålet, kan vi kutte utslippene fra olje og gass? Ja, det kan vi. Vi må fortsatt redusere utslippene fra egen virksomhet, og i dag skal vi høre Knut Simon Helland, som bruker arbeidskraften og kunnskapen sin til å redusere utslippene fra Statoils virksomhet på norsk sokkel. Men kritikerne har jo rett i at de største utslippene det kommer fra bruken av olje og gass. Verden kan ikke nå klimamålene fra Paris uten karbonfangst og lagring. For sementindustrien og rekke andre tunge industrigrener så finnes det ganske enkelt ikke noe alternativ. Men Statoil, Total og Shell, de arbeider nå med spennende løsninger for å lagre CO2 under havbunnen i Nordsjøen. Norge ligger langt fremme i utviklingen av sånn teknologi. Her kan vi virkelig gjøre en forskjell av global betydning, men da må regjeringen ha vilje til å prioritere det. Fordi det vil gi ny næringsutvikling og nye arbeidsplasser. Fordi det vil bidra til at Europa kan nå sine klimamål, og fordi de vil bidra til å redusere globale utslipp. Dette er virkelig
et bidrag til det grønne skiftet. For olje- og gassindustrien så vil et CO2-lager på norsk sokkel kunne bidra til å utvikle oss fra naturgass og til å utvikle hydrogenmuligheter. Vi ser at stadig mer av biltrafikken bruker elektrisitet. Men for mange andre anvendelser så setter batteriene begrensninger på hva man skal gjøre. Selv om vi setter inn 1000 Tesla-batterier, så vil de bare kunne drive et cruiseskip i noen få timer. Men en eneste fylling av hydrogen vil kunne drive skipet i en hel måned, og det eneste som slippes ut er vanndamp. Derfor må jo målet være å omgjøre naturgass med utslipp til hydrogengass uten utslipp. Og Steinar Eikås, han jobber nettopp med det. Han skal vi også høre senere i dag. For igjen, momentet er nå. Så det tredje. Vi må styrke vår egen konkurranseevne. Det er de mest konkurransedyktige som vil få solgt oljen og gassen i markedene. Spørsmålet er derfor, hvem kan drive mest effektivt og med lavest mulig kostnader? De dyreste ressursene vil sannsynligvis bli liggende. De siste årene så har dere, så har industrien, gjort en fantastisk innsats for å redusere kostnader. Mats Hjelmeland i OneSubsea i Schlumberger, han forteller om utviklingen av subsea-boosting-teknologien. Skår han både for økt utvinning og økt produksjon, samtidig som han reduserer både kostnadene og utslippene. Eller Eva Malmanger, som er operations manager for Maria-utbyggingen i Wintershall, som forteller at man klarte å redusere kostnadene på utbyggingen med 25%. Rekordrask boring og installasjon av utstyret på havbunnen, uten avbrudd eller HMS-hendelser, gjorde faktisk at man kom i gang med produksjon ett år før tida. Og hun gir stor honnør til Subsea 7 og de andre leverandørene for det gode arbeidet som ble gjort. Kostnaden på norsk sokkel er nesten halvert siden 2013. Og når jeg ser utover forsamlingen, så ser jeg at dere er litt lettere i dag enn dere var i fjor. Kostnaden er redusert og oljeprisen er gått opp. En bra kombinasjon. Men det er nå det fare for at vi slipper taket. Det kan vi ikke gjøre. Tvert imot. Derfor i samarbeid mellom oljeselskapene, leverandørene og fagbevegelsen, så tar vi nye tak. Næringen har gått sammen, som vi har hørt, om et stort industriprosjekt. Hvor vi skal ta i bruk ny teknologi til å gjøre nye løsninger mulig. Stadig jakte etter mer kostnadseffektive og klimavennlige løsninger i alle deler av produksjonskjeden. Automatisere arbeidsoperasjoner, standardisere, arbeide klokere, redusere kostnader. Vi hørte allerede Camilla León, som arbeider med digitale løsninger i Aker BP. Hun forteller om hvordan man kan samle store mengder informasjon og gjennom digitaliseringen bruke det til å treffe kloke beslutninger. Igjen, momentet er nå. Samtidig skal vi øke sikkerheten, tryggheten for alle som arbeider i næringen. I samarbeid med arbeidstakerne og i samarbeid med myndighetene. Det er ingen motsetning mellom bedre sikkerhet og lavere kostnader. Og tidligere denne uka så var jeg på Sleipner. Og der møtte jeg plattformsjefen Yngve Tvedt. Og han fortalte at sikkerhetsarbeid er som å trille stein i oppoverbakke. Hvis du slipper taket, så går det nedover. Mor mi fortalte meg en gang at da hun var ung, så måtte de bære vann og vaske klær for han. Hun fortalte meg at den største drømmen hun hadde som ungdom, det var at det måtte komme en maskin som kunne vaske klær. Mens jeg står her, så har jeg en robot som støvsuger gulvene hjemme. For det er jo ønskene om noe bedre som driver oss fremover.
Det er dem som ønsker forandring som driver oss fremover. Det er dem som finner løsninger som driver oss fremover. Det er de folkene som hver eneste dag tar tak i utfordringene som driver oss fremover. Det er Beate, det er Knut, det er Steinar, Camilla, Mats og Eva og alle de andre. Det er dem som driver oss fremover. For teknologiske framskritt, det gjøres av mennesker. Med innsikt og erfaring. Med kreativitet, med vilje til å komme videre, med vilje til å gjøre det umulige mulig. Sånn skal vi utnytte momentet. Framtiden er under arbeid. Takk for oppmerksomheten.